Hallo, hallo. Da er vi tilbake. Her er spåen på en bjørseive. Vart out. Sånn, så vent litt, så kommer vi hit. Sånn. Så kommer vi her, her. Ja, det blir fint. Så går vi her, så kommer vi hit. Så kan jeg gå bort over her. Ja. Det er et stygt hus. Vi kan gå opp her, men vi kan ikke bruke. Så you can't destroy in a safe zone. Ja. Det er sånn. Her ovnet er ovnet. Dragon Breath 1998. Tusen av huset. Nei. Så kan vi gå bort over her, og så kommer vi hit. Nice. Ja, det var denne spånbyen vi har sett. Sånn, her er familie spånbyen oss. Nå ser vi den. Da bare jeg vent litt igjen. Ja, da er vi igjen. Sånn, helt spånbyen. Ja, den er en vei. Hvis jeg kan prøve å lage en save her også. Hvis noen kunne ha sagt hvor jeg kunne lage en save, så det var kjempefint. Så, bare sende inn kommentarer hvor jeg kan lage en save. Jeg blir kjempeglad hvis noen kan si det. Jeg blir kjempeglad. Så, ja. Superlink. Det kommer til å lage beskriften. Ja, fint. Så, yes. Så det er bare at dere kan løsne tekstpacks. Ja, det var det jeg hadde lyst til å si. Ta-ta!